en vanlig dag på jobben. Tall skal flyttes, e-poster skal sendes, og penger skal tjenes. Fra tid til annen opplever nok de fleste å bli lei jobben sin. Tidige oppgaver som gjentas og gjentas. Skulle du ønske det skjedde noe som trakk deg ut fra den daglige rutinen og satt i gang et lite eventyr på kontoret? I Office Quest er en vanlig dag på jobben tydeligvis en bursdagsfest, og når selv ikke det å kle seg ut liver opp stemningen, så kan du på barnslig vis lure din nærmeste sjef, slik at du kan stikke av. Du spiller en kar som er skikkelig lei jobben sin, og med et lett trykk så blir en blomst til en slags flyvende guide og gjør sitt for å trekke deg videre. Og på veien møter du hinder og puzzles du må løse i en slags pek-og-klikk-stil. Spillet føyer seg inn i rekken av geniale spill som velger å la deg prøve det gratis før du eventuelt må betale for å spille mer. Spillet har en veldig fin stil med humor og sjarm, og oppgavene i spillet er passe vanskelig og krever at du tenker kreativt og finner ut at løsningen kanskje befinner seg et annet sted. Det har heller ingen dialog eller masse tekst å lese, og det gjør det hele til en forfriskende opplevelse, og nysgjerrigheten blir fort vekket dersom man ønsker å gå videre til del 2. Og del 2 koster for øvrig 33 kroner. Nå er det en stund siden sist, så hvorfor ikke komme med en anbefaling til? Enten du er en katteperson eller ikke, så får du en ganske spennende variant om du blander katter med Super Mario. Super Cat Tales er en plattform hvor katter er sentralt, og katten du spiller med på hvert brett er en overraskende ivrig og spretten liten krabat som gyver løs på oppgaven om å redde verden eller noe uten frykt. Målet i spillet er ganske enkelt å komme seg gjennom hvert brett ved å samle ting og komme seg unna fiender. Og hva angår fiender så tåler du ikke så mye, så litt forsiktighet er å anbefale. Det er en fin opplæring i starten hvor hvert brett gir deg nye måter å styre katten på. Alt belager seg på touch, så her gjelder det å huske hva som er hva. Et dobbeltapp og du løper, og mens du løper så kan du hoppe fra kanter for å nevne noe. Styringen i spillet er utrolig godt designet, og det er noe av det bedre jeg har opplevd til mobil. Hvert brett er veldig godt designet, og etter hvert som du kommer deg videre, så vil du låse opp nye katter med sin unike egenskap, som du gjerne må bruke til å oppdage nye ting ved brett du allerede har gjennomført. Her er det hemmelige passasjer og områder du bare kan nå med de forskjellige kattene. Spillet er en fargeklatt uten like med herlig musikk og grafikk som er en fryd for øyet. Det er i tillegg også gratis å spille, men det gir deg mulighet til å betale 55 kroner for å låse opp en premiepakke som da åpner opp alle begrensningene i spillet og fjerner reklame. Så enten du vil lyse opp stemningen etter en slitsom dag med jobb, eller bare trenger å prøve noe nytt, så har du to gode spill å teste ut.